Og så blir det privatisering av skolen og privatisering av helsevesenet. Og så blir det også nye ansikter. Jeg har for eksempel sett på, altså Fremskrittspartiet, de har noen meningsmål som tilsier at de skal ha sånn, ja, rundt 10 statsråder. Og så får de da ikke statsministeren, men da skal de ha utenriksministeren og finansministeren og kanskje kulturministeren og kanskje helseministeren. Og da får vi en kulturminister som vil selge NRK,